Ok, så planen var at jeg og Robert skulle ferde til Nordkorea, men jeg klarer ikke å finne... Hør på meg! Oh my lord, oh my god, that girl, she train to go. Any hour, any minute, man, she down the road. Ok, som vi da sa tidligere, vi skal til Nordkorea. Vi skal til en by som heter Pyongyang, og det er hovedstaden i Nordkorea. Vi skal være der i 2 dager. Grunnen til vi drar er fordi vi egentlig bare vil utforske, se hvordan det er i Nordkorea. Nordkorea er et ganske skjult land, så vi vet liksom ikke helt hva vi kommer til. Så vi får bare se. Vi får bare ta oss om det kommer, og vi er litt nervøse, fordi vi vet ikke hvordan det ser ut, eller hvordan folk er, eller hvordan det ser ut. Så vi får bare få vente og se. What the hell? Ja. Klokka er nå 6, og flyet går om 3 timer. Vi er nå på vei til bussen, og... Ja. Still I get my money, still I get my money. You still acting funny, you still acting dummy. Remember she was on me, now she acting sorry. But still I get my money, still I get my money. Vi har nå kommet til flyplassen. Flyet går om 1,5 time. Ja. 1,5 time. Vi skal ha 2 mellomstopp. I Oslo, selvfølgelig, og i Hellas. Så det blir bra. Vi skal ikke være der. Men du, hva er egentlig Nordkorea? Liksom fakta, eller små fakta? Jo. Om du vil finne ut mer om Nordkorea, kan du sjekke beskrivelsen. Der har vi en liten link til et Word-dokument der det står alt du trenger å vite om Nordkorea. Og mens du er der, kan du trykke på den røde subscribe-button, trykke på bjella, og også trykke på like-knappen. Flyet vårt nå går om 15 minutter. Vi sitter og venter på å kunne gå til flyet. Så... Da ses vi om 22 timer, når jeg er fremme i Nordkorea. Ok, da har vi akkurat ankommet etter en 22 timer lang tur. Første inntrykket er... Det er ikke så forskjellig fra Norge. Ganske moderne. Ser jeg hvor det er. Ok, jeg vet ikke hva som skjedde nå, men ja, vi bare stikker. Vi skal kjøre Pyongyang Metro. Det er undergrunnbanen her i Pyongyang. Vi skal nå til hotellet vårt, som ligger midt i Pyongyang. Vi skal reise med undergrunnbanen cirka en times tid. Før vi kommer inn i sentrum, så må vi sikkert gå kanskje 30 minutter før vi kommer frem. 1 hour later. Ok, vi har nå ankommet hotellet vårt midt i Pyongyang.
Jeg vet ikke hva det heter, eller jeg vet hva det heter, men jeg gir ikke helt å prøve å uttale det. Og det er ganske fint. Bare hotellet hvor du ser utenfra og veien opp. Vi er ganske langt oppe, så vi tar seg 26 eller noe. Og heisen var i utstand. Ja, så blir det en lang tur. Trappegang. Dritsliten. Vi kan jo egentlig bare skli opp. Later. Ok, det begynte nå selvfølgelig å snø. Det var akkurat det jeg trodde med Nordkorea, men la gå. Vi skal nå på en restaurant som ligger rett utenfor hotellet vårt. En, jeg gidder ikke å prøve å uttale hva det heter, men de selger koreansk pizza. Jeg er litt spent på hva det smaker, ser ut i det hele tatt. Det var forskjellig fra vanlig pizza. Folka her, de er faktisk ganske greie. De er ganske små, hele lenge da. Og ja, men de er greie. Får god service både på hotellet og flyplassen. Ok, da har vi vært og spist koreansk pizza. Noen rare greier, noe scampi og fullt av løk og bullshit på. Hæ? Tunfisk, ja. Nei, det er noe rar sjømat av noen slag. Noe dritt. Det er den verste opplevelsen jeg har hatt, for å si det sånn. Men nå skal vi tilbake til hotellet. Vi skal bare ligge der og kose oss, Robert. Vi skal kose oss! Og så får vi se hva vi finner på i morgen. Og så færer vi dagen etter. Day 2. Ok. Ny dag. Vi har tenkt oss på Mount Paektu. Det høyeste fjellet i Nordkorea. Ja, rett og slett. Så må vi sikkert ta noe slags tog eller noe sånt dit. Så prøver bare å finne ut hvordan vi skal komme oss dit. Men vi skal komme oss dit, det skal jeg love. Eventually. Ned igjen da. Jeg går først, Magnus. Kom igjen, Magnus, du klarer det. Kom igjen, det går bra. Kom igjen. Shit, går det bra? Det går bra, det var faen min topp det. Ja, fy av. Jeg tror jeg aldri har fått til å ligge med. Nei, nå må vi få med. Ja, kom igjen. Ikke en koreansk pizza igjen da. Nei, for nå må vi prøve noe annet. Ok, vi har nå vært på det høyeste fjellet i Nordkorea. Det tok ca. 9 timer. Nå er jeg bare tilbake til hotellet igjen. Ta en liten blunn, og så skal jeg se hvor det nattlivet er her. Yeah! Det ble god mat nå, vet du. Pannkak. Pannkak? A few moments later. Faen med noe fisk i den jævla pannekaka også, da. Så Robert ligger nå helt på trynet. På spyen. Jævla drit. Jævla japsland, altså. Kan ikke tro det. Nei, bare fisk og drit her. Ja. Siste kvelden da, vi drar tidlig i morgen, rundt 6-tida. Vi drar nå hjem til hotellet. Skal det bli så godt å sove da? Du vil sove på hele flytiden, ikke? Ja, vi skal mellomland i Tyskland, og så til Oslo, og så tilbake til Molde. Og så, ja, ses jo da. Tomorrow. Ok, da skal vi til Pyongyang metro, til å ferde til Pyongyang flyplassen. Vært ganske greit her i Nordkorea. Dritmat. Dritmat, ja. Her er vi på, ligger jo halv der. Men håper dere har likt å ha vært med oss her i Nordkorea, i Pyongyang. Viktig å få med seg, Pyongyang metro. Ellers det, så bare fær vi hjem, så ser vi sikkert dere når vi lander i Molde igjen. Så det. A few inches later.
for Nordkorea for denne gangen. Ikke den beste endelsen, men det var en fin tur, alt i alt. Hvordan synes du om den opplevelsen? Den var grei helt til jeg mistet mobilen min. Ja, mobilen hans ble stjålet. På flyplassen faktisk. Har du reiseforsikring på? Ja, du kan vel si ha det til vloggen da, hvertfall Magnus. Nei, kom an da. Still I get my money.